MTTV, motherfucker! Hvor fornøyd er du? Så fornøyd som jeg kan bli. Problemet er at jeg fortsatt er litt kamerasky. Når det er min egen vlogg. Når det er din vlogg, så er det ikke noe problem. Når det er jeg som skal filme og legge på min kanal, det er sånn, perfectionisten kan frem. Det kunne vært meg og vært kamerasky uansett. Ja. Men nå hater jeg stemmen min også, spesielt uten skjegg. Ja. Yeah. Og hvem sin feil var det? La oss rulle det klippet. Jeg merker at akkurat nå så er det litt vemodig, for det er siste timene jeg har med skjegget mitt før jeg fjerner det helt om å vokse det ut igjen. Så det er jo en sørgedag, absolutt. Men Jørgen, hvorfor skal du ta skjegget? For å gjøre en lang historie kort, så skal jo Martin nå ut på tur, og han skulle fjerne alt og skaffe seg hanekam. Og jeg skulle da fjerne skjegget, så skulle vi spare ut de neste 5 månedene for å se hvordan det da blir på 5 måneder. Gutter og jenter! Jeg og Martin er nå ute på tur fordi at han skal filme sin første vlogg. Og det går ikke så bra så langt. Nei. Vi sliter litt med location, men vi tror vi har funnet det perfekte stedet. Hvis ikke så har vi backup-sted da. Økebar! Og hva er vel et penere sted enn på toppen av åsen her? So you've been wondering, who is this idiot? Well, my name is Martin, I'm 26 and I'm from Norway. I come from this town, Oslo. It's the capital. Alright, let's do that again. Shit. Gotta nail it. Okay. My name is Martin. I'm from Norway. Okay, so you might be wondering, who is this idiot? And I'm gonna tell you, my name is Martin. I'm from Norway, and I come from the city of Oslo, which is this one. I've been living here for 25 out of 26 years. And I'm just about had it, so I'm leaving. Fuck this shit. Og jeg som alltid er så positiv å bli. Vi prøver igjen, og jeg som alltid er så positiv å bli. Eieie. Nettopp, der har dere bekreftet. Selv om du har en rockstar i hånda, så er du egentlig fornøyd. Rockstar er røyk, da er dagen din ferdig, da. Ja, apropos. Hei, den la jeg ned i bilen. Ja, det gjorde jeg. Det var den dagen, ja. Så vi fikk den dårlige ideen at vi stikker til Drammen. Hei, gutter og jenter! Vi skal spore ned noen billige boller. Hvordan skal vi finne billige? Vi satser på at et eller annet er søndagsåpen på mandag. Det eneste billige av boller i Drammen er hårene. Ja, Lewis Hamilton favoritt. Hva er det han driver med? Jeg aner ikke hvem Lewis Hamilton er. Favoritten min i hva enn han gjør. Min favoritt. For hva skal man med venner når man har fiender som dere? Ja, ikke sant. Hva skal man med venner når man har views? Å, vent, og ingen av dere, du. Subscribe, motherfucker! Ja, dere kan forstå å subscribe til meg også, en bedre kanal. Og ring bjella! Greit inaktiv kanal også, for øvrig. Hvis dere vil ha content, så subscribe dere til meg. Hvis dere ikke trenger det, så kan dere ta ham. Ikke vel at dette her er en content-salt-konkurranse. Så ja, Jørgen, hvordan går din jakt på Lille My? Min jakt på Lille My går som jeg antar. Ræva. Har ikke vært borte en liten My siden hun er sammen for 3 år siden. Skal vi se. Takk. Og du fikk? Jeg vet ikke om det er. Jeg kan ikke ha den numinerden. Hva med brillene? Nei. Skuffa. Nummer 2! Kjenner du, jeg smakte forferdelig. Gjorde du? Mm.
Ok, greit. Ikke forferdelig, men smakte jo faen ikke kinderegg. Jeg tror det er litt av poenget med at det er en kinderegg-klone. Hei! Takk. Du vil bare ha en lille min, og du bryr deg pent litt om sjokoladen. Enda en! Fikk du nære til? Hva? Giveaway. Lett. Fuck det her. Det hadde vært helt utrolig teit om du fikk tre på rad. Ikke jinx deg selv nå. Jeg jinxer ikke meg selv. Ikke jinx meg på... Ikke jinx deg selv på mine vegne. What? Klarer du faen ikke å være helt kul? Det er akkurat noen kinder jeg forventer å få i drama. Hva mer? Vær så god. Takk. Ok, de tre første som kommenterer på min neste video får en sånn vær. Jeg sender ikke i posten, så... Hentes i Oslo. Hentes i Oslo. Hvordan blir lyset hvis jeg skrur av alt her nå? Dårlig, jeg svarer. Nå skal jeg fortelle en skummel historie om når Åner og Martin dro en tur til Drammen. Og kjøpte kinderegg. Det smakte forferdelig, jeg fikk bare én. Figur på tre kinderegg. Jeg klarer faen ikke å kaste riktig Drammen. Det er derfor Drammen er en fitteby, for at alle kaster som jenter. Vi kjører i retning sentrum. Jeg satser på Oslo sentrum, for det finnes ikke Drammen sentrum. Nå er togstasjonen og Reman ved siden. Og det kaller du et sentrum. Nei, jeg sa det var den nærmeste vi kommer. Vi har produksjonsverdier da, med lys, lyd og bilde. Ja. Er Oslo verdt den der? Ja, på vei til Drammen. Kan vi slippe? Fis? Hva er vi her? Nemlig? Ok, veiarbeid, ikke drikke snur. Så kommitta var du til Drammen. Jeg er prinsippfast. Som bare er teit. Fordi du kan faen ikke være sos i Drammen. Du kan ikke bo i Drammen og påse av foreldrene dine er spesielt rike, altså. Du kan jo, men det er etter lystlønner. Ja, ok. Du kan ikke troverdig påstå at du, at du bor i Drammen og foreldrene dine er dritrike. For da hadde de bodd i Bærum. Hei og velkommen tilbake etter reklamepausen vi ikke har hatt. Vi støtta borti et par problemer med kamera. Hva, hvor mange bilister tror du vi blender med å filme sånn her? Hadde vi vært i Drammen, alt for få. Sitt i barna to, men mener du for mye, blir du blitt! Føler du det jeg føler nå? Jesus? Nei. Sivilisasjon? Jeg kommer aldri til å bli sponset av Drammen. Med mindre Drammen med en solid dose selvironi hyrer nøyaktig oss. For vi vet akkurat hva som trengs for at Drammen skal bli bedre på imaget. Og dermed så blir vi den første PR-avdelingen med masseødeleggelsesvåpen. For det eneste som kan gjøre Drammen bedre er at det blir et stort radioaktivt krater. Kanskje strekk maling nå. Jeg burde kanskje ikke ha video av at jeg styrer med knærne.